Hei, velkommen til min kanal. Og i dag så skal vi på skjermsjøen og fiske igjen. Og Sindre er med. Så da ses vi snart opp på skjermsjøen. Du har et trange monster og monster av alle dag. Skjører du opp hva du gikk ikke med stående hatter som du gjør i dag. Skjører du opp hva du gikk ikke med stående hatter som du gjør i dag. Nå har vi kommet oss på skjermsjøen. Og da begynner vi å fiske. Siden dere fikk fisk med en gang, var det første kastet? Ja, jeg var første, ja. Ja, ja. Åh, se på den. Ja, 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 ja. Den var fin, da. Hei. Unnskyld for at jeg ikke filmet noe mer i går. Men jeg skal fiske etterpå. Hoppe litt på trampolina først, da. Før vi drar, og da skal Magnus være med. Og Sindre være med. Og noen andre, jeg husker ikke helt hva han heter. Skal opp litt først, da. Hei, nå har vi kommet på skjermsjøen. Nå skal vi begynne å fiske litt. Tror du for at vi ikke kunne filme noe i går da? Fordi at jeg hadde kamera til sekken da jeg var bort på øya der. Så ga det jeg ikke. Se, den finner nå. Så her fikk jeg en fisk til. Woo! Og den var ganske stor. Eller ikke stor, men... Jo, den var fin. Se på den. Den var fin. Den er dritfin! Nydelig! Så fikk jeg en... 300-400 gram! 300 gram! Det er dritpen! Ja, ok. Men dere fikk en fisk, og den var diger! Wow! Og fy søren, vis den ordentlig! Wow! Åh! Det der! Få se på den! Vis den ordentlig! Wow! Den er dritfær! Den er stor, ass! For en fisk! Det er nesten den største vi har fått på skjermen, tror jeg. Ja, jeg tror Magnus kanskje har fått det en større. Vi må ta kakka. Her er det fisket jeg har fått nå, da. Men jeg har fått veldig mye mer fisk også, da. Men det har vært mye... Det er mye småfisk. Bare film, jeg går. Jeg gikk en tur på stien og søkte skogens ro. Da hørte jeg fra lien en gjøk som gol koko. Koko, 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 koko. Surprise! Ja, da tror jeg vi er ferdig med fiske. Ferdig å fiske. Ja, det tror jeg jo, gitt. Ja, jeg tror vi drar nå. Men gjerne abonner og legg inn en like. Den der røde knappen abonner og den blå liken, hvis det er nær blå da. Ja, så ses vi i neste video eller greie eller... Subscribe på Rikard, abonner og trykk ligger! Wow, damn!